Jeg heter Kathrine Thorborg Johansen, og jeg spiller karakteren Live I serien Post Mortem, som ligger på Netflix. Og jeg heter Elias Holmen Sørensen, og jeg spiller Kathrines bror Odd I samme serie. Og I serien så driver vi og baler med dette begravelsesbyrået, familiens begravelsesbyrå, samtidig som denne spennende og interessante situasjonen med livet som kommer tilbake fra de døde oppstår. Ja, ikke det spennende? Så jeg tenker vi kan se på noen scener fra serien sammen. For vi har ikke sett så mye av det. Spennende. Ja, denne scenen har jo hentet sin veldig klare inspirasjon fra en scene fra Ringenes Herre, hvor Bilbo Baggins ser ringen rundt halsen til Frodo I Rivendell, det vel? Hvor han også får en sånn wow. Så regien I dette her, bildet her, prøver å ligne mest mulig på det. Akkurat det synes jeg lykkes ganske bra med, bortsett fra at vi måtte ta så utrolig mange takes, fordi at den pastaen fløy jo, altså jeg hadde pasta overalt I blitt. Og ikke minst var det veldig vanskelig å holde seg fra, ikke begynne å le, men jeg fikk en sånn klapp rett I pjesen. Og det samme fikk vi også, og det spruta jo alle kanter, det henger jo til dags dato pasta fast oppi den lampeskjermen. Lampa, ja. Stand on mountains. You raise me up to Argon stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Altså, det ikke noe spørsmål om at vi har utdannelse I både teater og sangkunstens former. Jeg mener husker at vi fant på oss selv under en improvisasjon den dagen vi gjorde den første bilscenen at vi faktisk skulle synge. Ja, jeg lurer på det. Eller at vi hadde snakket om at vi skulle synge, men at det liksom skulle ta oss såpass. Det var vi ikke klar over da vi satt oss inn I bilen her. Nei. Jeg mener husk at det var noe som oppstod liksom av seg selv. At man, vi snakket om at det skulle være den sangen, og du skulle foreslå den sangen, men at du begynte å synge, tror jeg du improviserte ut selv, og at det ble den felles sangen. Ja, det var faktisk noe som skjedde bare av seg selv. Det gøy. En staple I denne serien. Ja, det gøy. Det også veldig sånn, altså vi har jo kjent hverandre, hvor lenge da, 12-13 år eller et eller annet. Ja. Ja. Vi gikk I samme klasse på teaterhøyskolen. Og det merker jeg, en sånn scene som det så får man jo veldig mye igjen for det. Når man liksom skal spille søsken med en eller annen slags form for, hva skal man si, troverdig felles internhumor. Ja, helt klart. Det sånn søtt å se det, for jeg vet at de tingene, småtingene som vi har hatt siden første klasse, det jo av og til liksom, og gjør altså, sånne ting, jo på en måte bare, det noe alle får lov til å være med på hvis de vil, men det jo et eller annet fra langt baki, liksom. Ja, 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 det helt sant, det helt sant. Hva Dette jo også en improvisasjon. Ja, det det. Husker Så hva skulle spørre ja. Var det dag én? Det bare noe med sånne nær-døden-opplevelser som får deg til å tenke da, på hva du har og ikke har her I livet. Mm. Sånn som jobb og familie, venner, dødsfiender, den type ting. Mm. Jeg skulle nesten ønske at du var morderløs på Skarnes, ass. Det hadde rart noe å gjøre, I hvert fall. Topp. Jeg elsker musikken også I denne scenen. Det så kult.
Denne serien har virkelig bra musikk, ass. Mm. Var det første innspillingsdag, det der? Det var det. Det var det, rett og slett. Det var, aller første dagen. Fersk i rollene. Men igjen da, ikke fersk til hverandre. Som, dette er også et punkt hvor jeg føler vi får mye igjen for det, at vi er gode venner. Ja. Liksom bare, ja, nei, selvfølgelig vanskelig å bedømme når man ser seg selv. Er vi ikke ganske overbevisende søsken da? Jo, jeg synes det. Overraskende overbevisende. Så hvis du har lyst til å se mer av denne serien, så strømmes Postmortem på Netflix nå.